Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Vi er på Aker Brygge i dag. Kim Eriksen, min bror, er med meg og filmer litt, for dette her er episode 1 av Mannegruppa Ottar TV. Mannegruppa Ottar, Mannegruppa Ottar, Mannegruppa Ottar, Mannegruppa Ottar, Mannegruppa Ottar, Mannegruppa Ottar. Yo, hva skjer? Velkommen til MGO TV. Jeg er Kim Eriksen, aka Kim One, og jeg kommer til å være bak kameraene i dette showet. Jeg venter nå på min tvillingbror. Han er kjent for å være den største mannejæveren i Norge. Han er lederen av mannegruppa Ottar. Her har dere Kai Eriksen. Jeg liker deg ikke, liker deg like godt som av oss folk liker å drikke. Så misliker det like pipekikke, frik du kan bare drite og skrike det min. Ja, da er vi på vei innover mot Aker Brygge. Vi skal møte Kevin Melhus, proffbokser. Det som er litt spesielt med Kevin er at han er jo også en promoter da, så han har sitt eget stevne faktisk. Han har rekket å bli 4-0 som proff. Nå skal han ha noe sånn promo-greie på Aker Brygge som vi skal være med. Kjekkere enn Freddy Kruger, du er som en støvsuger. Selv prøver å selge meg noe som suger. Alle vet at du ljuger, hører dugelig som de som sier vi. Hva er det du driver om her? Stil på broderen, Kim. Kim. Ja, det er Kim. Ja, det er fint. Det er vanskap, mannskap, hva skjer? Bra! Det vannskapte mannskapet fikk en pangstart og kan kanskje bli det antatte landslaget når det gjelder norsk. Jeg hisser som Amstrad for når vi pisser på ansatte politi når de ransaker oss for ingenting. Vi er de vannskapte kampklare gutta som kan starte fanskap i landskapet. Slutta, slåss mot oss du viker det, enten så blir du nikka ned, stikkene eller kikka med, bærende sko i til stiklene. Det kom på CTV, hadde blitt sett av flere tusen kilder. Du har 150 amatørkampen bak seg tidligere, men hun debuterer som fighterne her skal i ringen. This is Oslo, heter stevnet. Det er Kevin Melhus. Overalt hvor jeg er, der står de alltid om jeg er fra Bøli. Jeg svarer nei, men er buddy med de fra Oppland. De sier Borrena, jeg sier vår hovedstad. Groruddalen, bor du der, reiser du deg opp, mann. Dette lover godt, året vårt for en måned er godt. Da vi blåa opp, vi flower opp, og du må sove godt. Har du ikke hørt om vårt navn, har du foregått. Nå med dissing igjen, nå med dårlig låt. Da må du nok, jeg bare finner deg i at våre folk har pissa i din oppgang. Han bokser hovedkampen på This is Oslo, som går av stabelen lørdag nå, neste lørdag, 26. mai, men på skur 13, rett på baksida av bygget her. Alexander, han går en titelkamp i proffboksing. Han er mer enn klar, som dere ser. I tillegg til Alexander så har dere Inge Egner, som har over 150 amatørboksekamper, en andreplass i EM. Ja, da er vi klare for podcast bort hos Kevin Melhus. Han bor oppe i gata der. Til og med bæsja på av ful på Aker Brygge. Over hele armen min, t-skjorta. Det er tydelig at det ikke er så gjerne hvis det er borte, vet I denne episoden her så har vi faktisk dratt på besøk til proffbokser og promoter Kevin Melhus. Velkommen til podcasten, Kevin. Tusen hjertelig takk, Kai. Det er jo andre gangen jeg er her. Jeg har jo spilt inn en sånn Conor vs. Floyd Mayweather-greie før her, hvor vi var liksom litt på hver vår side. Ja.
Men denne gangen her så det jo boksing det skal dreie seg om. Yes. For du har jo en kamp nå neste lørdag. Neste lørdag, så det en uke til, akkurat i dag. Ja, hvordan nervene nå? Kjenner du på det, eller? Nei, altså det man har jo fått litt erfaring og gått noen kamper nå, så man blir jo litt herda. Ja, ikke sant? Men det gjerne siste dagen, gjerne kvelden før, da nervene begynner å komme litt da. Føler du liksom at du har mer press enn hva kanskje de andre på kortet har, i og med at du promotoren bak det hele? Ja, det spesielt når du arrangerer ditt eget event, ja. Da har du selvfølgelig mer press. Ja. Ingenting deiligere å bokse på andre sitt event, for ja. Det du skal tenke på da, å bokse. Februar? Nei, for da var du syk, var det ikke det? Da hadde jeg influensa. Ja. Ja, for det husker jeg snakket med deg om. Jeg så jo kampen nå, jeg kjente liksom ikke igjen energinivå som det du pleier å ha. Det så du som egentlig du ikke kom helt opp med. Nei, det som skjedde var at jeg ble jo selvfølgelig smittet av den influensaen som herjet landet rundt ja. I vinter. Og jeg hadde liksom bestemt meg for, selv om jeg syk, så tror jeg skal klare å vinne. Ja. Så da hadde jeg bestemt meg at jeg skulle gå kampen uansett. Og så når jeg kommer i andre runde og skjønner at han fyren her, han klarer ikke å nokke ut. Ja. Han kom mot meg, og han tok imot, og han fortsatte å presse, som et tog. Ja, han skulle vinne han. Han skulle vinne han. Ja. Så etter andre runde, da gasset jeg ut og gikk rett og slett helt tom. Nei, jeg må jo si det at det jo fascinerende å se at det flere som tør å ta det steget ut og faktisk starte sin egen promotion, men hvordan det? Hvordan du kommet på den tanken der, og hvordan det du klarte å realisere det etter at du kom på ideen? Altså, det begynte jo når jeg var signert til Cecilia Brekkes selskap First Lady Promotion, og de klarte å rote det til da, med motstandere, og det ble så mye kaos og sur. Mm. Og da tenkte jeg, hva hvis jeg bryter kontrakten med de, og starter opp eget, hva skjer ja. Da? Jeg stikker på Bislett Kebab, eller? Yes, da han... Heftig kebab. Hva skal du ha? Jeg blir kebab middag, altså. Vi liker ikke, og i dag det dommedag. Vi liker ikke, vi driter i hvor du kommer fra. Vi liker ikke, på mixtape så gjør vi bonde bra. Du kunne ikke gjort en nonne glad, vi hotter enn en sommerdag. Vi liker ikke, for du så jævla ekkel. Så vi stepper opp i trynet ditt og sier, du frekken? Vi liker ikke, din rap whack og du burde slutte av. For vi liker deg like lite som en dame med hår på pupa. Mannegruppa Ottar.